I Excel Build 1809 så gjorde de om på hvordan ikonene så ut på båndet. Det er ingen endringer i plasseringer i den forstand. Det har gjort dem litt mer kantete. De skal være enklere å se. Litt mer tydelig fargekart. De skal ikke bli pikselete. De skal ikke bli uklare når det blir zoom på liten skjerm. I forhold til hvordan det har vært. Og det at de skal bruke de samme ikonene på alle plattformer. Uansett om det er Mac eller PC eller web, så skal ikonene være det samme hele tiden. En annen sak som også kom i denne versjonen, er at de gjør endringer til Calc Engine, altså hvordan i det hele tatt Excel jobber med tingene. Og først og fremst da finn rad, finn kolonne, match-funksjonene, men det er også en lang liste med andre forbedringer. Som vi ser noen eksempler på her. Så det er en del ting om du merker så mye til det sånn i utgangspunktet, men det er generelt sett mye forbedringer som har skjedd, hvor lang tid ting skal ta.